Fotball og straffespark i fokus på Bislett under øvelse nummer 10. Tidligere storkeeper Tore Krokstad skal overlistes, dommer Brage Sandmoen og kommentator Arne Skeie. Så Harald og Bård jo fotballspillere. Knut Nesbø jo også fotballspiller, og tenk deg hvis det presset de føler de har. Her må de score, dette skal vises på TV. De har fotballkamerater skal sitte og se på dette. Jeg har jo også faktisk spilt fotball 50 divisjon, så jeg burde sett den. Denne keeperen jo kjent for å gå ut et skritt for å gjøre målet mindre. Men vi har sjekket at det målet blir ikke noe mindre av det, så vi lar oss ikke skremme. Så det et eller annet som skjedde inn i kne, men det er sånn det å spille fotball, altså. Nei, altså jeg tror at jeg bare må gi meg, altså, rett og slett. Han vil jo egentlig ha tak i ballen. Ja. Bare legge den på plass for i dag. Han er så hyggelig fyr. Ja, ikke sant. Skikkelig flaut, da. Faen så dårlig vi. Elendig. Varme opp og satt alt, altså nervene. Det betyr altså at de to lagene som står igjen er Løvebakken og Sporten. Skal du ta den? Nei, jeg tror det bedre at du tar den. Og det Løvebakken som begynner, og Løvebakken har blitt enig om at Øystein Bakke skyter først. Keeper Tore Krokstad. Fortid i Vålerenga, norsk mester i 97. Og han redder greit fra Bakke. Krokstad gjør seg klar igjen, og sportens første Knut Nesbø. Spilt toppfotball i Molde, og bør vel sette denne. Kjemperedning av Krokstad. Setter han høyt, men redning. Så det Kari Slottsven for Løvebakken. Dommer Brage Sandmoen på plass. Også i mål, det mulig? Hva det? Det Vålerenga og Kongsvinger på sitt verste, altså. Så det Ingrid Stenvold for Sporten. Finter ut Krokstad og skårer elegant. Øystein Bakke. I stolpe og ut. Krokstad var etter. Vi ser her. Slår i Krokstad. Der litt uheldig Løvebakken. Taktikkprat her nå. Løp rett mot ballen og så tupper du til den alt du kan. Tupper? Ja, så at du får den hardest mulig. Og bare løper rett mot ballen. Og da får du mest kraft på den. Anne Rimmen kan avgjøre konkurransen. Tar godt vare på rådene fra Nesbø. Skårer! Sporten vinner! Rimmen matchvinner! Ja, ja. Men andreplass. Ja. Hvem hadde vi trodd det? Veldig bra, altså. Jeg tror han ikke engang. Nydelig plassert. Ja, ja, ja. Klistret i hjørnet. Når du virkelig gjaldt. Da fikk jeg det til. Jeg hadde forventet at Jon skulle score 2, han skårte 1. Jeg hadde forventet at Knut skulle score 1, han skårte 0. Og jeg forventet ikke noe av meg selv egentlig. Så sånn sett så jeg egentlig litt skuffet, men glad og fornøyd. For hvilken plass ligger vi på nå? Et poeng til Nytt på Nytt i dag gir deg 16 poeng i sammendraget, og det en andre plass.
Sportens tre nye seierspoeng gjør at det sporten som leder I sammendraget med 18 poeng. I morgen det nest siste øvelse. Da skal det konkurreres I hvem som best å kommentere.